Jeg skal nå snakke om komplekse blandinger av persistent organiske miljøgifter, insulinresistens og fedme. Persistente organiske miljøgifter, også kalt popper. De er kjemikalier som er giftige, som er lite nedbrytbare, og bioakkumuleres i organismer i kroppen vår. Man finner flere hundre tusen forskjellige popper, som for eksempel dioksiner, som kan dannes i industrielle prosesser, og som består av ca. 210 stoffer. Så en kjent historie når president til Ukraina ble forgiftet med TCDD, som er en dioksinstoff. Vi finner polyklorerte bifenyler, eller PCB, og de ble ofte brukt i elektroniske utstyr og byggprodukter. De siste er klororganiske pesticider, som er brukt som herbicid, insektgift, rotagift, eller for å skade andre organismer. Så nå en kort introduksjon om insulinresistens. Hva er dette? Og vi kan si at det er når celler i kroppen vår ikke reagerer eller reagerer lite på insulin. Så hvis man sier at insulin er her, og er i blod, insulin vil binde til en spesifikk reseptor som finnes i fettvev, skjelettmuskler og lever, hovedsakelig. Så får vi noen responser, blant annet en opptak av næringsstoffer, særlig glukose, en regulering av enzymaktiviteter, og en økning av DNA-replikasjon og proteinsyntese. Men når man har insulinresistens, disse responser blir mye mindre. Man reagerer lite på insulin. Og hva er konsekvenser av insulinresistens? Det første som skjer, er at man utvikler forskjellige metabolske forstyrrelser, som for eksempel glukoseintolerans, høyt blodtrykk, fedme og dyslipidemie. Dyslipidemie er når man har problem med fettmetabolisme. Og etter flere år man øker sjansen til å utvikle type 2 diabetes, hjerte-karsykdom og andre typer sykdommer, som dere kan se her i den røde sirkelen. Og så mange forskningsgrupper nå prøver å forstå hva er årsaken til at man utvikler insulinresistens. Per i dag vet man at det finnes genetisk predisposisjon. Det er noen personer som er mer sensible for utvikling av insulinresistens i forhold til andre personer. Men hovedfaktorer er det vi kaller livsstilsfaktorer, som for eksempel fysisk inaktivitet og overdrevent kaloriinntak. Men finnes det andre faktorer? For 5 år siden har man funnet en sammenheng mellom popper og diabetes i USA. Og den sammenheng ble senere funnet både i Europa og Asia. Så her er det viktig å understreke at sammenheng er ikke lik årsak. En årsak er når popper gir insulinresistens eller diabetes her. Og sammenheng, man vet ikke om det er popper som gir diabetes, eller om det er diabetes som gjør at folk
lagre mer popper i kroppen. Så det går begge veier her. Så det vi var på jakt etter, var å finne ut om popper kunne være en viktig årsak til insulinresistens og metabolsk forstyrrelse. Så hvordan vi mennesker er eksponert for popper? Svaret er ganske enkelt. Det er ca. 90% av eksponering som kommer fra inntak av matprodukter. Så her har jeg tatt, vi skal gå litt i detalj her, og jeg har tatt en artikkel fra 2010 som er gjort i USA, hvor man har analysert flere popper i forskjellige matvarer. Så vi begynner med kjøtt og pølser og bacon. Så man kan se at det finnes noen popper, men ikke alle her. Og konsentrasjonen varierer mellom 0,031 til 0,42 nanogram per gram våtvekt. Også hamburger har litt mer popper, og konsentrasjonen er litt høyere for noen av dem. Og så nå viser jeg melk- og eggprodukter. Så som dere kan se, i egg og melk finnes det lite popper. I is er det fremdeles lite, og konsentrasjonen er litt lavere enn det som man finner i kjøtt. Men når det gjelder fisk, da er situasjonen litt annerledes. Man kan se for eksempel i laks at det finnes mange forskjellige popper. Det er det som jeg har vist her med en pil. Disse popper finnes kun i fisk og laks, men ikke i andre matvarer. Og i tillegg, når en popp er til stede i alle matvarer, er konsentrasjonen veldig høyt i laks i forhold til de andre. Så det som jeg vil påpeke her, er at når man hører at laks og fettfisk inneholder lite pop, det er ikke riktig. Det er i hvert fall ikke riktig hvis man sammenligner med andre typer matvarer. Så når vi vet at det finnes en sammenheng mellom popper og diabetes, og at folk er eksponert for popper gjennom det de spiser. Så hvordan kan man studere en årsak her? I teori bør vi sammenligne en person her, for eksempel, som blir eksponert for popper, mot en person, for eksempel han her, som ikke blir eksponert for popper. Og det er umulig å gjøre, fordi man kan ikke eksponere med vilje en person med en giftig stoff. Dette blir umoralsk og uetisk. Så det neste mulighet man har, er å bruke DIR-modell, som er veldig brukt i forskning. Så her har vi brukt rotter og mus, og så var vi interessert i å studere fettfisk.